Ambjørg, flytt deg. Jeg skal klare netten min. Ikko, gidder du plukke opp hårklippen min? Nei. Hallo! Jeg sitter i rullestol, altså. Flaggheisinga begynner snart. Ambjørg! Jeg elsker ORPS. Det er ikke noe morsomt. ORPS er livet mitt. Hør på deg selv, Aiko. Du er bare så nerd. Jaså? Når ble det liksom nerdet å spille i korps? Det er mye mer nerdet å sitte i rullestol, i hvert fall. Mamma! Aiko sa noe slemt til meg! Nå er det så moro, dere. Dere er etterpå på rådhuset. Da slipper vi oss enda friere. Dere er så bra! Dere er helt fantastiske! Ikko? Jeg ville bare si på vegne av korpset at hvis vi er verdens beste korps, ja, så er det fordi du er verdens beste dirigent. Enn så lenge. Det var forferdelig hyggelig sagt, da, Ikko. Det gamle tomter! Verdens beste korps! Ja. Da er det rådhus om Oi! Om 8 minutter! Link. Og ja, vi elsker i dag, tror jeg vi skal ha, vi skal ha en avslutning med sjel. Ja, at du spiller noe mer lekent. At ja, men det står ikke i notene. Nei, ikke notene. Glem notene. Spill, bare slipp løs. Ikke sant? Ja, du er 7 minutter. Gå. Morris! Det er ikke mulig å drille i denne rytmen her. Jeg bare hører på Murmel. Maestro Murmel. Så det går bra, det. Men oss veit dere dette. Nei, klarer du fra faren sin, Marius? Pappa sa i hvert fall at styret ikke var helt fornøyd og sånn, så... Så nå venter de bare på en god grunn til å kvitte seg med idioten. Hvem er det som skal overta nå? Hun heter Elspeth Bull. Elisabeth Bull. Ja, hun har flyttet hjem tilbake til gamle tomter. Det var dette korpset hun spilte i gamle dager. Er det sant? Det var her hun begynte. Dere, alle hører på meg. Det blir bare bedre og bedre nå. Dere er helt fantastiske. Det er ikke sånn at jeg bare gleder meg til toget i dag. Det er sånn at jeg tenker at toget i dag kommer til å bli noe du husker resten av tiden. Ja. Det er helt umulig å drille. Ja. For vet dere hva vi må? Selvfølgelig. Vi må sette dere bak sammen med trommene, så kan dere kjenne og leve. Hæ? Skal drillpikene gå bakerst i korpset? Ja. Musikken først, og så showet. Hva? Showet bak. Ja. Det blir kjempe.
Charlotte, søstra di. Kan du slutte å stirre sånn? Gå og skaff deg din egen kjæreste. Det har jeg faktisk. Særlig. Heide. Bob, kan du flytte deg litt? Du fyller jo hele plassen. Flytt deg, da. Flytt deg. Flytt deg, tjukka! Ja, ja, nei, sånn snakker jo ikke de vennene våre, da. De er ikke god korps, sånn. Dere, alle sammen. Hør på noe som vi skal tenke på i dag. Det å spille i korps, det handler jo ikke om å spille så bra som mulig, eller drille så bra som mulig. Det handler om, det er å spille sammen. Et korps må alltid holde sammen. Løfte hverandre inn i musikken, dere. Må holde sammen, alltid. Alltid. Det er det som er korpsånd. Dere vet hva som står i reglementet? Man må høre på dirigenten sin. Og dirigenten dirigerer. Vær venner! Hjem og få dere frokost nå! Så ses vi om 3 kvarter! Å, dere er så fine! Så sa du det? Jeg vet ikke. Det er liksom alltid Charlotte som har kjæreste. Jeg er nødt til å finne meg en fort. En som passer for meg. En som passer for deg? Jeg er nødt til å finne meg en kjæreste i løpet av dagen. Ellers kommer Charlotte til å le meg resten av livet. Jeg tror kanskje det er lurt å roe ned litt. Man må jo satse litt, Eiko. Jeg skal få meg kjæreste! Herregud! Eiko! Må du komme inn og spise? Hei, jeg bare tenkte, det er jo fortsatt 19 minutter igjen til vi skal møte. Og da kunne vi finne på noe. Henge litt rundt. Hvorfor det? Nei, jeg bare tenkte det hadde vært hyggelig. Du og jeg på livets landevei. Kan du ikke ha en sånn dirigent? Nei, det kan vi ikke. Du, mamma. Morris vil at drillpikken skal gå bak korpset. I 17. mai-toget. Du må snakke med resten av styret. Ja. Vet du hva, jeg... Nei, selvfølgelig, vi kan ikke ha det sånn. Du, mamma. Og så snakker han bare om sånn der korpsånd og så... Æsj! Anali, du griser sånn. Heter ikke Anali, jeg heter Amalie med M. Hva var det du ville si, Amalie? Jo, at... Mamma! Har du hørt det? Amalie har fortsatt kjæreste. Hva heter han da? Ja, hva heter han? Ole Marius. Ole Marius? På horn. Det er hyggelig da, Amalie. Ja, det er kjempehyggelig. Ah, ja, så hvis jeg spør Ole Marius om dere to er kjæreste, så sier han ja? Ja. 17. mai, ja. Vet du, jeg er litt rar i magen i dag, jeg. Lurer på om jeg må holde meg hjemme. Jeg er litt rar i magen, jeg også. Du får aldri spille fint, da. Hei, nabo! Gratulerer med nasjonaldagen, da! Hurra for 17. mai, ja! Men du ikke her? Ja da! Dørmen er klar! Sin tora, barnet var, sin tora, barnet var.
Skal vi gå? Ja. Så sa Morris til oss at vi var verdens beste korps. Og så svarte jeg til han da, at vi syntes han var verdens beste dirigent. Er du klar, Rico? Ling! Ling! Kom og sett deg da. Spis frokost. Kan du være litt stille? Jeg hører på solokonserten til Elsbeth Bull. Ja, men Ling, du må komme og spise frokost. Vi sitter og spiser, lille venn. Det er helt vilt. Hun har flyttet hjem til gamle tomter. Jeg har spilt for Elsbeth Bull. Det var jo hele korpset som var der, da. Det var med Stjerneparaden på TV. Å, så flott. Tenk om hun la merke til meg. Nei, jeg må løpe. Spill så surt, Eiko. Bra, Berlin! Hey! Det var jo litt spesielt. Det går ikke an. Det går ikke an. Så ja, vi elsker deg. Hva synes du, Louise? Hei. Jeg skulle bare si at jeg vet at jeg spilte feil, altså, men det var ikke min skyld. Det var Morris. Han sa jeg skulle spille sånn, han må høre på dirigenten, så det var ikke min skyld. Det var bare det jeg skulle si. Ling, du, den avslutningen, det var fantastisk. Det var, du, det er avslutningen, det. Ja, vi elsker. Ja. Ja. Jeg sier dritt på dem. De stresser meg sånn, ikke sant? Og da blir jeg så sint, og så plutselig er jeg sånn sperret opp i hodet mitt akkurat når jeg skal... Da går alt i svart. Manuel, kom igjen. Du må slappe av, vet du. Prøver jo det, det er ikke så lett heller. Noen er kule, og noen er ikke kule, og... Jeg kommer ikke til å få meg en dame for å si det sånn. Du. Sånn. Du vet om Tiger. Hei. Kom dere likevel? Ja, vi tenkte at det er jo 17. mai og... 17. mai, ja. Pav! Man kan ikke spise pølse når man sliter med forbrenningen. Vi tusler hjemover. Ha det. Thank you.
Kan du ikke bare gå og finne din egen kjæreste? Kan du ikke bare gå til han Ole Mariusen din? Hæ? Er du sammen med Ole Marius? Ja, faktisk. Så er jeg det. Ja, så gå og klima han da. Det er det jeg har tenkt til. For nå skal jeg gå og finne han. Og så skal jeg kline masse med han. Faktisk. Ja. Gratulerer med dagen, Morris. Oh, jo, takk. Det er brevet. Ja, gratulerer selv, da. Det unge mann. Og Iko. I dag. Iko, takk for i dag. Det var veldig, veldig... Det var strålende spill i tog i dag. Det var... Han spilte litt feil på Bojarnes inntogsmarsj, da. Nei. Jeg hørte ikke noe feil. Nei. Bojarne, vet du, den skal jo vi jobbe med til høsten, den. For... Hei, Morris. Hei, du. Hei. Hei. Elisabeth, ja. Jeg hørte. Ja. Velkommen tilbake. Du ser godt ut. Takk. Takk skal du ha. Takk det samme, du. Og takk for korpset. Ja, det var jo artig. Kom. Må vel få meg en pølse. Ja, pølse. Og gratulerer med dagens styreformann Stoltenberg. Takk. Og du, tusen takk for at vi får ha Morris som dirigent. Han er den beste vi noensinne har hatt. Har du hatt så mange der, Nikolaisen? Nei, jeg vil ikke ha noen andre heller. Hei, Iko. Har du sett Ole Marius? Nei. Ok, for at jeg må finne han, skjønner du, for at vi skal kline. Nei, Ole Marius, er du sammen med Nali? Nei. Er du sammen med Nali? Nei. Hvem er det som har sagt det? Nali? Nei. Gjerne dame der. Du har stått og dunket meg i ryggen med henne til bona si hele dag, jo. Hvis en dame der prøver seg på noen psykos, da slår jeg den rett ned. Go get him, Tiger. Hei, du. Ta så hold deg unna damen vår, da. Damen deres? Jeg vet ikke. Sorry, da. Dette er skikkelig dårlig gjort. Han er narko... Hva har han? Narko... Hva? Er han narkoman? Han har narkolepsi, og det vet du godt. Skynd deg litt, Asuka. Vi sovner før du er ferdig med setningen. Det er skikkelig dårlig korpsånd. Det er på mini-Morris, da. Hvis Morris hadde sett dere nå. Morris. Vet du hva? Du kan ikke gjemme deg bak Morris lenger, Iko. Gamle tomter musikkorps, vil jeg bare si et par ord. Kan jeg få Morris opp hit? Ja. Morris. Nå har du vært dirigenten vår i 10 år. Ni. Og det har vært 9 interessante år. Så, vi tenkte vi skulle gi deg denne plaketten som et lite minne om tiden i korpset. Så, på vegne av alle oss i korpset vil jeg bare si tusen takk
for 10, eller 9, fine år, og lykke til videre i livet. Oss nå, da. Oi, oi, oi. Du kan bare ta det helt rolig, Nikolaisen. Dere er i de aller tryggeste hender. Styret har lenge vært på jakt etter en verdig avtaker etter Morris. Kontrakten ble undertegnet allerede i forrige uke. Hun bodde her i store deler av barndommen. Og nå er hun tilbake på gamle tomter. Mine damer og herrer, gi en varm applaus til deres nye dirigent, Elisabeth Bull. Ja. Tusen takk. Etter mange år ute i den store verden, så er det en udelt glede for meg å vende tilbake til utgangspunktet. Ja, for det var jo nettopp her, i gamle tomter musikkorps, at jeg la grunnlaget for en, ja, jeg vil våge å påstå, en ganske spennende karriere. Og en spellemannsnominasjon. Ja, stemmer det, du. Men nå gleder jeg meg ordentlig til å sette i gang, og vi har mye å ta tak i. Så da vil jeg bare ønske alle sammen en ordentlig fin 17. mai. Og så ses vi på neste øving. Presis! Link.